Hei alle sammen. Jeg skal være kjapp. Jeg har fått 5 minutter. Digger den i festivalen. A. Håper ikke er noe jantelov i lokalmiljøet. B. Men jeg skal ha 3 kjappe ting. Jeg kommer fra Napoli, hvor jeg skal ha en svær utstilling neste år. Og der var protesten i Napoli, dødens by, sentrum, jævelskapen og skjønnheten. Da blokkerte Napolis gater på en søndag i en protest som var så voldsom. Og jeg tenker at denne festivalen kan bli enda mer forbanna, enda mer rasende. Og jeg har aldri sett en så raseri i en demonstrasjon forbundet med humor. Og det handlet faktisk om motstand mot de høyrekonservative kretsene i Italia. Og det handlet om én kvinne de ville ha inn i Europaparlamentet, som du mente hadde et medmenneskelighet. Det var 4 timers blokkasje i hele. Politiet var med, de veiva og alle greiene. Og så kom man da på Gardermoen og tenker man skal kjøpe avisen, og så er det bompenger. Og en mann med god appetitt som står på forsiden av VG og sier, i kiosken der, og sier det. Så er det bare, men så ble det nevnt Eli Wiesel her. For jeg som fotograf, jeg opplever jo at når man jobber med de beste folk av verden som er villige til å sette av tid, så setter jo de av 10 ganger mer tid enn B-laget. Så da jeg kom til Eli Wiesel, så sa han jeg har satt av hele dagen. Og da var det akkurat det som ble sagt av den forrige ypperlige taleren. Fordi jeg tok opp et avisutklipp, og i det avisutklippet så sto det at det var gryende nazi, og Eli Wiesel var jo Nobels fredsprisvinner, og dette var i 1992, at det var nazisme på gang. Og så sa han det er det minste problemet Tyskland og Europa står overfor, for det er det jeg kaller skuldertrekket. Og da sa jeg, som du sa, hva er skuldertrekket? Det er likegyldigheten. Det er jo det som var faren. Så de nynazistene, det er helt i orden. For det er det at man bare egentlig switcher på TV, og så ser man en elefantfødsel, og så ser man Ole Gunnar Solskjær, og så ser man videre, og så hva jeg vil ha. Og jeg tror jo at den eneste sjansen vi har, det er jo kulturen som er min kjepphest, og fighter for at det er det kulturelle, altså dannelsen, som holder. Og så tror jeg det, så liker jeg den altså Erik Bye er jo, som dere vet, en av våre alles helter. Men jeg ble sendt til Nepal for et år siden. Og de ba meg portrettere 10 unge mennesker, altså funksjonshemmede mennesker, og så skulle vi lage en story på den. Og den ene var en veldig vakker 15-16-åring som hadde benproblemer, og det gjorde at hun hadde problemer med å forflytte seg fort, og hun var da et potensielt voldtektsoffer for gutta, sier lærerne. For hun kunne ikke forflytte seg. Men så sier de at hun bitte lite grann hjerneeffekt, men får hun en operasjon, så kan hun flytte til en annen skole, og da er hennes liv gitt en mulighet. Og så spurte jeg hvor mye koster den operasjonen, og da sa han ca. 4000 euro. Og da jeg hadde en stor utstilling på Haugard for et år siden, så sa jeg det i et foredrag, for vi hadde filmet henne. Og så er 4000 kroner, eller euro, så har hennes liv i hvert fall gitt en sjanse. Da rekker det opp en mann, så kommer han opp og sier han, jeg er minstepensjonist, men jeg har ikke barn. Hva skal jeg med de pengene mine? Jeg kan kjøpe en litt dårligere rødvin på fredag, og så gir jeg de pengene til Plan, og så sier Plan at nei, men det kan ikke vi ta imot, for da må Plan i Nepal behandle den saken. Vi kan ikke gå direkte, men du kan ringe Morten Krogvold, som kan gi direkte meldingen der nede. Og så dro han ned, og så ga han 4000 euro, og så fikk hun den operasjonen. Og så har hun, hvordan det går, vet jeg ikke, men hun flyttet skole og har fått en mulighet. Det er alltid én person som gjør det. Til slutt, Arthur Arntzen sa, da jeg gjorde fjernsyn med han, så sa Arthur Arntzen at her oppe i nord hadde det ikke bodd et menneske hvis det ikke kom an på gudstroa og humoren og ildsjelene. Og det har vi her.